Ayan. Hi guys. Umuulan. It's raining. It's raining. Wow. Ito na kami. Ito na kami sa taos ni. Diba? Burr! Så skal vi ha litt sånn der nedtelling nå for alle sammen. Ja. Vi gleder oss til å vise dere nye Tusenfryd. Det kommer et par nye attraksjoner, og så dette er kjempeforo. I dag er det faktisk sånn 7000 billetter, så det er helt vanvittig. Så vi gleder oss å komme inn i parken. Det er bare noen minutter igjen nå, så får vi innslipp. Vi har noen biler som skal fylle på med litt godisgreier rundt omkring i parken, som vi må få ut før vi åpner. Er det mange som har vært på Obos familiedagen før her da? Kan jeg få en hånd i været? Ja, det er ganske mange nye. Det er jo kjempebra. Det er derfor vi arrangerer dette. Det er kjempebra. Det er alltid like gøy at du går inn i en park og velger om du skal gå inn på høyre eller venstre side. Jeg pleier alltid å gå ned til høyre, for da får jeg de attraksjonene først, og så går jeg motsatt vei. Men nå er halvparten der, så vi får se hva som skjer. Og på topp... Lapit na kami, guys. Wow, der. Det er kjempefurt. Nei, det skummelt ut. Det gikk fort da. Lapit na kami. Hi, Jace. Jace. Eh. Oh, nakakatakot. Sobra. Nakakatakot. Så kjører den? Hei. Det er for barn. Det er for barn. Baby. Bawal ang mag-film din, guys, kanina. Ang nakakatakot. Grabe. Yan si Jace. Yan. Yan, guys. Oh, dito na kami. Yan sila. Hi! Hallo! Det er ikke gøy engang. Nei, jeg vil ikke prøve den. Barn kan prøve. Åh, deidir! Nandiyan sila. Punta kami dyan. Dyan, akyat sila. Punta iyarta dar. Jeg klarer ikke det. Nei, jeg vil ikke. Det er vondt i hjertet. Vil jeg prøve den der lang? Ja, unlimited to, guys. Sakayan mo. Gusto mo sakayan. Nei. Vil du prøve, William? Er det skummel? Er det skummel? Na naman kami dito sa kabila. Gunball, uy. That should be right hard. Adar. Then a bomb. Shorabi, hi dear. Hi dear. Yeah. We must take bill da also man and me. Ah, they can there. Hi. Ah, there. Now you're getting gone.
Ja, der. Men bare en gang da. Hi guys! Dito na kami. Ayan, nakakain. Then Avash, then sa Ayadar. Ayan, mahina pa guys. Dito kasi yung mga iba nandun na sila mga bata dun. Wow! Ang gwapo naman ng asawa ko. Handsome boy! Murade, hello! Ah! Aya, smart! Oh, smart! Dito kami ka. Dito kami kakain. Kain kami.